Innerst I en trang fjordarm på Vestlandet ligger bygda Thaifjord. På folkemunne kalles den Thaifjord, fordi det her og I bygdene rundt mer og mer vanlig for ungkarene å hente seg koner fra Thailand. Hva grunnen til at disse mennene skaffer seg thaidamer, og hvem jentene som reiser fra den andre siden av jorda for å gifte seg med en mann de ikke kjenner? Alle drømmer om lykke, men hvordan blir det nye livet? Jeg har aldri hatt noen seriøse kjæresteforhold. Så det klart at du lurer meg på hvordan det skal gå med det. Jeg skal liksom være alene resten til livet. Hva liksom grunnen til at man skal slå seg I lag med en dame? Det bare for å få stasjonsvogna, eller skal det være noe litt mer enn det? Jeg er veldig. ยิ้มแล้วก็ถ้าเราแบบอยากได้อะไรก็แบบจะชี้เอาดีใจที่เขาขอเราแต่งงานแล้วก็แบบอยากแต่งงานกับเราแล้วก็อยากได้พิธีแบบไทยๆ Var det slik? Kanskje litt annerledes da. Nei, var han tynn? Ja, han var tynn. Du kan ikke si at han var stormende forelsket, det løgn, men at han lærer hverandre å kjenne, det så viktigst, å bli mer og mer glad til hverandre med året. Jeg tenker sånn da, at det var ikke kjærlighet der, og så måtte jeg bare gripe, men jeg må bygge den opp. Skal vi flytte I denne sofaen? Ja. Kom. Nei. Ja, men vi kan ikke flytte den her, du skal se. Ja, men herregud, jeg tror ikke vi skal møbla om hele kåken. Kanskje skjer, for ikke, det kan sikkert diskuteres. Jeg var alene I 22 år da. Så når hun kom da, så tenkte jeg, skal jeg ta her da? Han blir noe modigere med årene. Tør ikke jeg nå, så tør jeg alder. Hva ser jeg? Bra kjæft. God fisk. My husband is Christian. I'm a Buddhist. But that's not make anything different for me. Ja. Jeg har nå besøkt en munk, og det uvanlig for meg da. Det ikke mitt miljø. Jeg har gått gjennom livet med trekspillmusikk og svartgrønt, så jeg har ikke lagt med munker. Så det noe sånn, blir noe bra hver gang. Take it back. I go out and shooting a black hole gun. I'm not interested with your gun, you know. Thailand's kvinner gjør mye husarbeid. Men ja, liker å gjøre husarbeid. Fordi vi føler at det var vår oppgave. Men det klart jeg alltid drøm om verslig familiemønster. At likestilling, mann og kone kan jobbe sammen, både hjemme og... Det jeg alltid drøm om. Jeg klart det ikke verdens beste til å holde på meg indørs arbeid, men... prøver å fordele på I hvert fall, og... og gjøre det beste ute I hvert fall. Det verste som kan skje noe at hun mistrives her nå, og ikke vil bo her. Kanskje hun kommer her og bor her I 2-3 måneder, og så sier hun nei takk, jeg vil heller reise hjem igjen.
คิดถึงบ้านก็คือคิดถึงพ่อคิดถึงแม่กับพี่สาวเราเป็นห่วงตอนที่แม่เขาจะอยู่คนเดียวเพราะว่าแม่จะมีปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อไงคะแล้วก็ความดันต่ำค่ะก็เลยแบบอยากดูแลแกถึงแม้ว่าฟีสใหญ่ทั้งเนี้ยชอบแม่มามาใจร้อนLove to see the temple be in the house which is belong to him, his whole family. Thank you so much to give me everything I need. Thank you. Welcome. Outside the court dog, I love you.